Jeg heter Tolle Fladeheim, og jeg har akkurat begynt å jobbe I Foreningen for muskelsyke. Og siden det nå en svær kampanje internasjonalt som heter The Ice Bucket Challenge, hvor man skal heve bevissthetsnivå om ALS, så det klart vi må være med på dette her, og det først andre dagen min på jobb, så jeg lå litt tynt an. Dessuten døde bestefaren min ALS, så jeg synes dette viktig. Jeg har lyst til å utfordre kompisen min I Trondheim, Ian Melsom, og så tenker jeg vi utfordrer Thomas Seltzer fra Turboneger I samme slengen, til å enten ta en bøtte med isvann over huet, eller å betale penger til Foreningen for muskelsyke. Det selvsagt også mulig å gjøre begge deler, og nå har jeg tenkt å ta en bøtte over huet. Ok, klar? Ja, jeg klar. Jeg stikker.